Hei sann, dette er en demo av Unngå UBV, en plugin som automatisk fyller ut teamlista di i UBV fra en fil med tab-separerte verdier. For å installere plugin så går du til github.com/arve0/uubv, og så går du på releases. Så trykker du på den siste XPI-fila som er lagt ut. Da vil Firefox spørre om å legge til plugin, og så vil den også spørre om plugin skal ha tilgang til siden der UBV ligger. Etter den lagt til så finner man plugin i About Addons. For å bruke den så må du lage et TC-fil, og det ligger et eksempel i readme-fila. Så la oss lage den. Den må hete .tsv, og så er da verdiene separert med tab. Når du har laget filer så går du inn i teamlista di. Og så drar du filer over i UBV. Da vil plugin fylle inn teamene. For å lese mer om formatet så kan du se i readme-filen. Og her står det også litt om lange og korte uker. Og hvordan du utvikler på plugin. Etter teamlista er ferdig fylt ut, så lagrer du og sender inn teamlista som vanlig.